Jeg har kyllingfilet fra Thailand, jeg har lam fra New Zealand, jeg har oksekjøtt fra Brasil, Uruguay, Argentina. Det er helt spinnvilt. Svinekjøtt fra Spania. Så har vi ypperlige råvarer i Norge som blir lagt på fryselager og destruert. Vi får ikke solgt det. Vi skjønner ikke hvorfor vi skal importere kjøtt fra hele verden, når vi har ypperlige råvarer gående her i distriktet. I tillegg så skal vi ta vare på det norske landbruket og nærmiljøet vårt. Det går på miljø, det går på dette her med antibiotikabruk, kvalitet. Og dette her må, rammebetingelsene må endres. Det må bli vanskeligere å importere mat fra utlandet, og det må bli enklere å få selge ut til oss på sokkelen. Syns du ikke det er greit? Altså, som gårdbruker så stiller jeg meg jo veldig undrende til hvorfor vi skal måtte importere kjøtt til norsk sokkel når vi har et produkt i verdensklasse her tilgjengelig i Norge. Og for hvert kilo kjøtt som importeres, er det ett kilo kjøtt som vi ikke kan produsere og få solgt her i landet. Og nå er situasjonen sånn i norsk landbruk at vi har en svak overproduksjon. På noen områder så har vi en sterk overproduksjon på flere andre områder igjen. Sånn at det er for mye kjøtt. Og da er det veldig viktig at vi på en måte får tatt unna det, sånn at vi ikke på en måte drar på et større matsvinn. Og i verste fall, altså hvis ting blir liggende lenge på reguleringslager, så må det destrueres eller gå til dyrefôr. Spiser vi ikke norsk mat nå, så har vi ikke noe norsk mat å spise hvis vi skulle trenge den i fremtiden heller. Som forbundsleder så er det jo min jobb å ta vare på det organisasjonen vår mener, og vi var helt enstemmig opptatt av at vi ønsker norsk kjøtt på norsk sokkel. Så nå er det bare å samle kreftene og finne ut av hvor flaskehalsene egentlig er, for vi ønsker å ha godt kvalitetskjøtt på norsk sokkel, og vi ønsker at vi kan den vinn-vinn-situasjonen om å bruke norske råvarer av norske bønder til norske arbeidere. Det synes vi det klinger godt, både for miljø og for oss ansatte. Produksjonen ute i Nordsjøen går 24-7 hele året. At det skal sitte norske oljearbeidere ute på en plattform og spise pinnekjøtt og ribba som ikke er produsert i Norge, at det er skammelig.